Ahora, son, no es ahora. ¡Hala! ¡Hala! ¡Ara! Da har vi noen classic kommentarer, hallo, hallo! Lenge siden sist! Damer og herrer, jeg har dere bra, liksom! Mitt damen og herren! Min damen og herren! De store og små! De unge og gamle! Hva for noen matchup her vi skal ha nå, Limbø? Jeg regner med at... Heie, dere! Så da blir det sikkert Toon Link mot Pikachu, regner med? Må det være snassen? Jeg bare pass på at snusboksen ikke havner under sofaen og snus havner på gulvet, for at det er litt skilt å plukke opp etterpå. Streng beskjed! Ja, jeg er... Tight. Ja, ja. Det er bra, Fredrik! Hvem er det som skrev det? Jeg vet da faen. Det er deg, egentlig! Ja, det får du ikke spørre meg om, men vi har begynt å rekorde. Let's go! Pokémon Stadium, dere! Ser du fancy ikon og greier? Jeg må bare si med en gang, jeg blir litt satt ut av de skinnet til ja, Pikachu. Ja, jeg ser om du... Åh, text roll read med en gang! Det har jeg faktisk ikke sett fra Fish enda. Pizza Ninja har vært hard training, det har vært sånn der wax on, wax off på med. Sånn der smøre tomatsaus på, smøre tomatsaus av, liksom. Ja. Hard life. Ah, ok. Det er bra. Er det som er... Jeg går for det samme! Er det går for det samme? Tomatsaus er tomatsaus. Så nå går du merke at Fish er synssykt bra på. Han bruker nesten aldri dash attack. Han bruker nesten alltid bare run up up smash. Og så bruker han rett ned i down smash. Ja, up smashen er vel super... Vi ser om vi ser noen super fancy quick attack hands og sånn. Ey! Nei! 50% chance. Åh! Åh, fallet! Åh, where's the up smash? Shin grab. Up smashen der, han prøvde en up smash der, ja. Det er jo en bra killer, hva for på en ball her, eventuelt? Åh, oh, nesten... Var nesten crouch cancel down smash. Åh, oh, oh. tar seg litt melk, ja. Han har vært godt med nå, egentlig. Nei, nesten vidt! Det er mye pressure på Heie her. Bare ruller tilbake. Åh, oh, for tipp, da! Tippa på denne, ja. Pikachu's OP. Just saying, you know. Upsmash. Åh, oh, prøv på dobbelt. Litt grådig, men det går. Nei, hei du. Hva? Det er noen som sitter på... Fortsett med jobben, ikke? Promp. Hei. Og dritt og fjerte sammen, Fredrik. Skal vi se. Ja, bra. Neutral special til fastball. Oh, fikk grabben på landinga. Typen av bombra igjen. Kanskje litt håpefull å prøve å få den forward smashen her. Du vet jo aldri. Det er fristet så mange ganger til å løpe inn. Klenke med usett valen min. Så noen folk må vanligvis lære seg at mot Toon Link og Link så er det skikkelig dumt å prøve å challenge de neden eller ovenifra. Ja. Du blir alltid challenge de fra siden. For at den down A og alt det der er... Ja, det er svære. Det er... Ja, det cover mye. Rullet ut fra clutch hit. Åh! Her har vi dash dancing, jo! The Pro-ness! Oh! Power shift! Oh! Oh, the pivoting moonwalks! Jeg vet ikke om det var meningen engang, men fancy feet! Jeg tror det skinnet her gjør deg godt, da! Ja. Oh, tre... Oh! Det... Oh, det gikk akkurat inn! Oh! Det var bra å heie! Er det det? Nei. Der! Satt den inn. Ja, da går jeg... Ja, det går. Hvis jeg... Bare... Jeg er så vant til å tenke at det er tomsing, jeg, når jeg ser Toon Link. Det er bare... Hæ? Kjenner til den, ja. Det var en Toms bra første... Bra første runde, det der. Åh, oh, small stage. Hvem var det som valgte denne? Fish? Hæ? Det var rart. Jeg synes... Det er jo banen hans, jo. Åja, sant det. Ja, ja. Jeg bor her, jeg. Åh, the juggles! Åh! Where will this lead? Nowhere, apparently. Åh!
Så up-airen til Pikachu er ganske kul, for den den sender folk synssykt, eller fort, men det spørs veldig hvor du treffer på halen. Så den kan sende deg nesten helt horisontalt, og hvis du ikke forberedt på det, og du har dårlig recovery, så kan... tipper! Det var like jeg til på stensplein nede, vet du. Nei da, der! Randall, where are you at? Første ordentlig jeg har sett idag hittil i hvert fall. Hvertfall som har vært på Purpose. What? Titta Fredrik på meg, ser du her? Never mind then. Down throw, up smash. Jeg har du tatt den understorken? Kom igjen, kom igjen! Yeah! Finisher! Jeg har på close back headset, så jeg roper drithøyt. Jo. Det er sånn her, hei, la oss spørre de ene personene som er opptatt. Det er sånn. Nei, ikke noe... Han svak punish, men fortsatt punish da. Mer enn ingenting, sier. Up smashen! That's honor strike. Jeg røk ut fra winners en gang på grunn av at jeg ga fish honors, to honor strokes, så... Just saying. Da, comebacks. Så nå har Heie vunnet på en, han vant på... Pokémon. Ja, da blir den banen av den nå, ikke sant? Final Destination. På runde tre, dere. Så... den klanker deg, altså. Den klanker meg mye. De har faktisk... Det var interessant, for det tror jeg ikke hadde skjedd 3,5, for de har økt prosenten på Thunder Jolta i lufta til 11%, mens de var 8 i 3,5. Og for dem som ikke vet det, så er det sånn at ting klanker hvis de er 8% innen hverandre i skade, og hvis det er over 8% i skade, så vinner det angrepet som er sterkest da. Ja. Sprang rett inn i den. Vet du hva det var meningen? Risky. Blir punished her. Oi! Up tilt. Se på det søte. Oi! Blir psyka ut av. Pika. Ja. Da får jeg Marit i kveld på tiden. You're losing to this face? Up smash. Kunne komba inn en up tilt, men var litt grådig for up smash. Litt grådig og lyst til å gå inn i angrepet der, ja. Det er fristende stedet til rå. Up here. Ja, bra. La deg gå på up smash. Kommer heie opp. Hit der på tippet. Vente. Bra å være tålmodig. Rulle bak for nesten din forward smashen. Bli grabba. Kommer fish med comeback. Rulle. Nærme! Down smash! Nei! Han kan det! Gratis! Blir punish? Nei, ingen punish. For grab. Får vi se. Han kunne... Det var nesten sånn... Ja. Husker du det? Dammit. Jeg tror det var Pikachu som fikk den, skal vi se. Good angle! Too greedy. Så han har fått en vane der ved å spille mot Bowseren min hele tiden. Så Fish Baller vil nesten alltid droppe, hoppe opp, sånn som det der. Og prøve up here. Nei. Kanskje han burde prøve noe annet? Kjenner til den, ja. Funker du på Bowser, så må du funke på Tulling. Jeg skal legge inn skinnet på Bowser, så det er Tulling-kart. Altså, når jeg bruker Bowser-bomb, så blir det bombelød. Do you want cancer? Beachville. Fjerdebanen. Så Fish må vinne den for å holde seg i livet i bracketet hele. Siden han har super tight jobb, så han ble automatisk satt ned i losers bracket. Det er ganske bra dash dancing fra Fish i dag, eller? Hæ? Ja. Så den, ja. Nei, jeg ser jo det der.
Han også blir ganske god til å bruke aerials rett før han lander. Noe som man merker ofte nye spillere ikke gjør. Det er med å bruke en aerial og så el-canceler rett fra banken. Ja. Og er bra, rekordet oh! men ble punishet. Ballong, ballong. Ja da. Skår. Et poeng. Nei, nei, Du må bare tenke at du spiller mot Bo, han gjør akkurat det samme. Over ballongen, nei, boomerangen tilbake. For grab. Jeg er alltid down, tror jeg. Men jeg tror han kan vinne litt mer med å få motstanderen av av stagen litt, da. Prøvde å få inn up smashen. Arrow. Sånn er ganske smart å heie, sånn hvis han vet at det er vanskelig å edgeguarde, så tar han heller og nøyer seg med stage control og bare tar midtpunktet av banen. Får på pop-upen. Så det her er det vi snakker om hele tiden. Om tunneling så må du skjønne at du må DI, du må combo-DI og ikke bare survival-DI. Så når du blir hittet av ting så må du ta og flikke C-stick og main-stick vekk fra tunneling. Hvis du tar mot tunneling så får han alltid follow-up. Noe som er ganske vanskelig å bli vant til, men hvis du får det til, så er Tunnelig veldig vanskelig for å kombo. Der, ja. Skal vi se, er det tidenes comeback? Tidenes comeback, bam, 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 bam. Commentator's curse. Just saying it, da. Nei, merker det. Du? Snakkes. Ha det, da. Der var... Der, ja. Da ryker Fish ut av hele greia. Så nå skal dere få høre his beautiful voice all night on commentating. Damarara. Jeg bare stopper recording.